did not have the world we knew when we were dreaming, screaming wild, the time away. Rupel. Yester me, yester you, yesterday. For meg personlig var det et nytt band, nye låter, ny hårsveis. Det som var annerledes i 1984 var at det var én TV-kanal, og det var NRK. Og alle var nødt til å se på den hvis vi skulle se på fjernsyn på lørdagskvelden, og der var vi, og da hadde vi jo ikke noe valg. 1984 var høydepunktet i min idrettslige karriere. Da vann jeg både gull, sølv og bronse i OL, og livet smilte. Byråsjef Arne Treholt siktet for spionasje, arrestert på Fornebu på vei til møte med KGB. Han var også i besittelse av graderte dokumenter ved pågripelsen. Det var her på Fornebu at Arne Treholt ble pågrepet av overvåkingspolitiet i går ettermiddag. Etter det vi forstår foregikk Treholts arrestasjon uten noen form for dramatikk og på en svært diskret måte. Ja, jeg må si at jeg ble overrasket når oppslaget kom i media og i Dagsrevyen at Arne Treholt var blitt tatt. Det var liksom, Norge har ikke sånne personer, ikke så høyt opp i systemet. Vi er så gjennomsiktige, og vi er så snille og kjekke og greier. Ja. Men, merkelige ting i det uskyldige Norge og inn i sosialdemokratiet. Da, med, så det var sånn man nesten ikke trodde var mulig. Flere ganger de siste årene har Arne Treholt fraktet graderte dokumenter med seg gjennom passkontrollen på Fornebu. Dokumentene er overlevert KGB-agenter flere steder i verden. I Wien knipset overvåkingspolitiet det bildet som er sendt ut som det fotografiske provet på at Arne Treholt var spion for Sovjetunionen. Ja, det bildet av de tre, ja, det er jo hele saken på en måte. Du husker det. Du husker det bildet som var beviset. Når var det han førte oss på avveier? I ettertid kan vi bare spørre. Etterforskninga og rettssaka gir kanskje svar. Og man får vel aldri ordentlig svar på hva som var om, altså, om han ville skape fred i verden og forbinde folk med hverandre, eller om det var hans egen rent skjær hybris eller pengegrådighet eller hva det var. Det vet man jo ikke. Jeg tror at Arne Treholt så seg som en diplomat, og at man forut for sin tid, og at han ville bygge bro mellom øst og vest. Og på grunn av den posisjonen Arne Treholt har hatt innenfor norsk diplomati og politisk liv, sier det seg selv at han har hatt adgang til mange svært interessante opplysninger. Han ble en mann med stresskoffert. Han har vel hatt en litt annen karriere enn vanlige tjenestemenn og embetsmenn i Utenriksdepartementet. Her er du i en tid som er preget av veldig rigide fiendebilder. Folk hadde sin bevissthet om hvem fienden var, og det var tabuer. Han brøt noen av dem og fikk straffa si. Hadde det vært en annen gang, så kunne det ha gått helt motsatt. Han kunne blitt helt. Første nominerte kommer fra Trondheim, Åge Aleksandersen og Sambandet. De har med sin LP Leva livet klart å sprenge alle grenser for norsk rock tidligere. Det er flott da. Det var Åges
Så han toppet en veldig flott karriere som hadde bygget seg opp over lang tid. Når mørket nå har senka seg, går jeg stilt igjennom rommet. For oss veldig tøffe City-rockere så var lys og varme litt for bløt, for å si det sånn. Men når man da kommer til sjelsår og alder og ser på det i dag, så er det vel den låta har på en måte en større kvalitet, inneholder en annen dybde. Men sola som gikk ned i kveld, hun skal skine for deg, min kjære. Det er litt paradoksalt nå at han skriver en bok som heter Fremmedfugl om seg selv, og samtidig er så folkekjær som han er, at den sangen Lys og varme spiller man i begravelse, i hvert fall i Trøndelag. Jeg er ikke så mye begravelse her på Østlandet, men det sier jo litt om hvor mye folk har tatt Åge til sitt hjerte, da. Mange tårer, tunge stunge, er jeg redd for at det blir. Og i Oslo har kremen av byens rockemiljø denne gruppa Kan-Kan. De er nominert med sin debut-LP som heter En lek i forhold. Vi syntes det var stas å bli nominert og hadde laget en plate som vi var veldig stolt av, og som er ganske, fremdeles synes jeg den er spennende å høre på, for det ligger så mye vilje til å prøve ut nye ting og finne sin egen form. Det var jo litt hot på den tiden da, å ha kort og langt, ikke sant? Altså, men jeg tok noe litt ekstra ut da, for det var veldig langt og veldig kort. Det var jo helt pigsveis på siden. Jeg synes det var stilig. Det var jo, gikk jo ikke til frisøren. Det var jo ikke kjøpesveis det, altså. Jeg synes hun er strålende, og etter hvert har hun en stor poet har hun blitt, og en rik artist. Og, hvis jeg skulle hatt noen sånn liste over damer jeg beundrer, så er absolutt hun på det. Gratulerer, Kan-Kan. Se på oss her, vi er litt slukøyde, altså. Og bare sier ikke ett ord, bare... Vi takket ikke engang. Vi var helt stumme. Vi var helt stumme, men det var litt spesielt, for det hadde jo vært Åge Aleksandersens store år, og vi var bannlyst i Trøndelagsdraktene for spillejobber de neste årene, fordi alle følte vi hadde snytt deres store og flotte helt Åge Aleksandersen på prisen. Men han tok det pent. I India frykter en at minst 1000 mennesker har mistet livet i en giftgassulykke i delstatshovedstaden Bhopal i Madhya Pradesh. Det er til nå funnet omkring 600 døde, og politiet leter etter flere. 20 000 ble skadde da en cyanidblanding fra en fabrikk for insektmiddel i går lek ut over byen. Det er fare for at mange av disse får varige mein etter ulykka. Ja. Det var en forferdelig katastrofe her. Var det snakk om noen hundre døde? Jeg tror det jo tallet kom opp imellom 16 og 30 000. Sykehusene i Bhopal er fulle av mennesker som har pustet inn gassen mens de sov. Lekkasjen skjedde tidlig om morgenen, og gassskyen spredte seg raskt i de fattige bydelene omkring fabrikken. Det er svært mange barn blant de omkomne. Den indiske miljøvernministeren sier at dette er den verste ulykken i moderne industrihistorie. Og den dagen jeg smalt nede der, så var det en spesiell dag, fordi at det var mye folk ute. Det var noe med noen himmellegen eller noe sånt, som gjorde at folk var sent oppe og så på. Og så var det heller ikke noe varsling at noe kom, så de fikk ikke varslet på oss. Det var ufattelig tragedie, altså. Og fabrikken lå inne i byen, midt
i sentrum der det var mest folk i tillegg. Det sier noe om omfanget av ulykken at man har sluppet opp for paraffin til likbålen i Bhopal, som er en by på nesten 900 000 mennesker. Jeg tror faktisk det sliter faktisk med etter den virkningen enda, tror jeg, ned på det. Det dør folk fortsatt som senvirkninger. Og... Fem lokale ledere for fabrikken, som er en søsterbedrift av det amerikanske storkonsernet Union Carbide, er arrestert. Og ingen er faktisk straffet for det enda. Prosessen pågår fortsatt. Nærradioen Radio Orakel i Oslo har blitt utsett for trusler og omfattende hærverk i helga. Hærverk er gjort av folk som har slått seg gjennom denne døra og inn i Radio Orakels kontorlokale. Og hva har egentlig skjedd her, redaktør Rita Westvik? Det er jo noen da, som du ser, som har begått et grovt hærverk mot oss. Vi har begynt å rydde opp nå, så det ser litt penere ut enn da vi kom hit i går morges. Kortversjonen som er bakgrunnen for dette innbruddet var at Radio Rakel offentliggjorde navn på noen som hadde kjøpt seksuelle tjenester. Ja, hvorfor er da hærverket begått? Vi ser det som i sammenheng med vår dekning av horekundeaksjon, og politiet vurderer det også som en hevnaksjon i den forbindelse. Men jeg var redaktør og ansvarlig, så det ble en stor sak hvor vi ble kalt inn på teppet i departementet og fikk kjeft. Kanskje betimelig. Det er trusler om vold mot enkeltpersoner i Radio Rakel. Det er trusler om kidnapping og voldtekt. Og nå senest i går trusler om vold mot barn av medarbeidere i Radio Rakel. Helt konkrete barn. Og det synes vi er så alvorlig at vi henvender oss nå til offentligheten. Men det som er paradoksalt med hele denne historien var jo at dette innslaget så Tordis Avatsmark og Per Selstrøm, som da jobbet med å rekruttere nye programledere til et nytt format vi skulle ha på lørdagskveldene, lørdagssirkus. Så jeg fikk en telefon. God kveld og velkommen til oss og lørdagssirkuset. Hva er det egentlig du forbinder med sirkus? Nei, først og fremst så forbinder jeg det med klovner. Og så sånne hester som løper rundt med sånn fjærbusk på hodet, sånn som her i garden. Så garden hører at de har busk på hodet. Men det jeg husker fra den tiden var at veldig mange av mine politisk bevisste og intellektuelle venner mente det var et svik mot verdens undertrykte folk å begynne å jobbe med fjernsyn. Og i særdeleshet underholdning. Jeg tenker på sagmugg. Så fin sveis. Men det er litt sprøtt. Ja, men det er jo gøy å gjøre litt sprø ting av og til. Vel, vel. Ja, lørdagssirkuset hukset jeg faktisk godt. Og det var litt på grunn av Rita, for det hukset, det var kledde så rart, synes jeg. Katt uten klør heter den. Og den har også små kattehaler. Jeg husker at det var et veldig moderne program, og at mote og samfunn, sånne ting skulle møtes. Så det var en ny form, kanskje. Og vi som var programledere, Turi Tarjem og jeg, vi fikk lov å være litt freidige og litt mer fargerike og kanskje litt mer personlige enn det man var vant til at en NRK-programleder skulle være. Dette er altså brystene, da, eller puppene, og så er det rumpa. Vet du hva jeg tror? Jeg tror at menn ikke har noe særlig mye erogene zoner. Og... Når du ser det her også som man ler litt av, så... Ja, så tenkte jeg over den overflate kulturdebatten som gikk den tiden, og siden jeg førte dagbok så noterte jeg ned hva som var overfladisk. Pels, for eksempel, det er vinterstasj. Trender, selvfølgelig. Kaféer, nærradioer og P2. Og amerikanske rikfolk. Og også lørdagssirkus, da, i de kretsene jeg snakker om, og hva som ikke var overfladisk. Hva var det, tror du? Det var atombomba, og det var sult, og turer i skog og mark. Døden, solidaritet, og så var det nikkerne. Det er en ting som har plaget meg litt, og det er at vi i nikkerne har blitt anklaget for å ikke være krasse nok. Og den kritikken er jeg helt enig i. Det var en ny type ironi og skarphet, samfunnskritikk fremført på en helt annen måte. Mer ironisk, mer syrlig og viktig. I den forbindelse så har jeg funnet fram en gammel liste over de områder det ikke er lov til å underholde med her i NRK. Og jeg nevner i fleng. Religion, kongehus, homofili, dødelige sykdommer, banning, seksualitet generelt,
og våre landsmenns innsats under den andre verdenskrig. For å gjøre nikkerne litt krassere, så skal jeg nå forsøke å bryte alle disse tabuene på en gang. Altså, nikkerne er jo i denne tida et program som legger vekt på å være litt svart, og ha litt politisk snert, og være satirisk. Og Henrik var jo helt ypperlig i den rollen. Det jeg skal fortelle nå, det er et eventyr. Det er ikke sant, men det er sterkt. Og jeg skal faen ta meg kalle den homofile, dødssyke, kristne, landsforræderske gamle kongen i eventyret for Rolf Prestus! Og det var vel også et tegn i tiden, og det kom jo til å utvikle seg enda mye mer. Det var jo stå-opp-komikken kom jeg etter hvert, og det var om å gjøre å raljere med alt, og ingenting var hellig lenger, og ingenting var tabu. Og på en måte så ble satire og ironi til slutt nærmest, det ble nesten sjangeren i Dagsnytt 18 også. Hvorfor har du reagert så sterkt som du har gjort på dette programmet? For det første at dette eventyret om homoseksuelle konger burde ikke vært knyttet til bestemte personer. Det andre var at banningen i eventyret etter min mening var unødvendig. Kringkastingssjefen har sendt brev til finansminister Rolf Presthus og beklaget eventuelle ubehageligheter programmet har ført til for ham og hans familie. Så skal vi få lov å introdusere et nytt lyspunkt i høstmørket. Noe som kanskje kan avløse breakdansen, som jo ikke var for eldre folk, og som kan få like stor popularitet som fugledansen i sin tid fikk. Nemlig den nye dansefarsotten Ananasdansen. Den Ananasdansen tror jeg gikk med hus forbi, altså. Så til en annen av filmens legender. Vi skal møte Richard Burton. Vi snakker selvfølgelig om filmatiseringen av George Orwells roman 1984, en film som hadde norsk og verdenspremiere i forrige uke. You are the dead. Now they can see us. Now we can see you. George Orwell skrev den boka her i 1948, og så snudde han bare siste totalen, så ble det 1984, og så sa han at sånn ser verden ut i 1984. Og George Orwell spådde ganske mye rett, tror jeg, i 1984. Overvåkingssamfunnet og personvern har jo blitt enda mer aktuelt etter 1984 også. Nå er det kanskje ikke storebror ser deg, men lillesøster ser deg. Ikke sant? Nå er det sånn at du setter spor overalt med digitale kort og hvor du har vært. Og på en eller annen måte så er det jo rart, fordi vi åpenbart har en eller annen slags epidemisk behov for å bli sett også i vår tid. Det får være nok om seriøs film i kveld. Nå til det rene eventyr. Breakdance ble et uttrykk for ungdomsopprør som jo lever i beste velgående i dag. Nei, jeg så det første gang på video. Nei, jeg trener på Ridderhallen sammen med en neger fra Amerika, han var proff. Det er veldig moderne nå med sånn gatedans, breakdance. Hall Oskar hadde som lærer på idrettsskolen, og han innførte faktisk breakdance på treningsleire. Er det sånn? Og så jeg kan nyte her nå. Det hukser faktisk det da. Mens biskop Tutu er blitt hyllet, og blir det på nytt i Oslo i dag, så står han ikke høyt i kurs hos makthaverne i Sør-Afrika. Kampen mot apartheid i Sør-Afrika var jo en viktig sånn katalysator for politisk engasjement, fordi det var så, her var den diskrimineringen så gjennomført. Han var jo en sentral både religiøs og politisk skikkelse i Sør-Afrika i den tiden de skulle bli kvitt apartheid-systemet. Norge var jo veldig sentralt og blir husket fortsatt, ikke bare i Sør-Afrika, men i hele Afrika, for at vi kjørte boykott, for eksempel. Det er dessverre kommet en bombetrussel, og salen må ryddes. Vær snill og forlatt i ordnet rekkefølge. Hans Majestet, Hans Kongelige Høyhet.
Desmond Tutu, we are now live on Norwegian television. And it's a shame that we had to be outdoors instead of indoors. It's wonderful. I mean, we've got more people. We've got more people participating in it, I think. I mean, that is wonderful. But it just shows we know who the enemy is. Yes. Could you expect that something like this should happen? It shows the desperation of those who are opposed to peace and justice. Og det skulle jo faktisk ta enda 10 år før regimet i Sør-Afrika opphørte. Selv om Norge rundt går mot slutten, er det kanskje litt for tidlig å legge seg. Vi skal likevel gå til sengs, for ikke å si til vanns. Vi skal nemlig se nærmere på fenomenet vannsenger. I mors liv var vi omgitt av væske. Kanskje er det utgangspunktet for vannseng. Den nye sengemoten som nå har fått fotfeste her i landet. Enkelt trenger tid til å vende seg til ei vannseng, og noen syns det er vanskelig å komme ut av den. Hver morgen blir vi skylt i land klokken 6:30. Da feirer vi gjensynet for å diskutere hva som egentlig gikk galt. En slags sjøforklaring på en måte. Og her høyt over manesjen så har jeg med meg 3 gutter. Det er gutter dere, ikke sant? Yes. Ja, det så vidt vi vet. Ja. Jeg mente dere ikke menn. Nei. Nei, det ikke det. Jeg var veldig spent på disse guttene, fordi de hadde høy selvfølelse. I hvert fall vanligvis holder det til i England, og det er da en gruppe som har blitt berømt før de har gjort en eneste låt, hverken på plate eller konsert. Klarer dere å bli verdensberømt, tror dere, med all den hjelpen dere har fra plateselskap og manager? Og ja, håper det. Ja, du er i gang med å hjelpe oss på veien også. Ja. Det var jo mange som ikke var helt trygge på at a-ha hadde noe å fare med, om det kanskje var litt for mye selvskryt og litt for lite talent og profesjonalitet. Men ettertiden har jo vist at sånn var det ikke. De har holdt. Da skal jeg overlate podiet til dere. Hva skal dere gjøre? Skal vi spille singelen som heter Take On Me, første fra albumet. Ok. Virksomheten i halvparten av de 176 kullgruvene i Storbritannia har stoppet opp i dag på grunn av streik. Streiken i kolgruvene har vært i 12 veker. Ja, altså akkurat den streiken tror jeg var slutten på fagforeningenes politiske makt i England, og det var det Thatcher som satte en stopper for. Hun var nådeløs mot disse foreningene. I går var det voldsomme sammenstøyter mellom politi og streikende gruvearbeidere i Nord-England. Is an attempt to substitute the rule of the mob for the rule of law. And it must not succeed. Ja, dette var jo starten på en lang streik, og resultatet ble faktisk at nesten de fleste kullgruvene var nedlagt, og masse arbeidsfolk ble arbeidsløse. Down in a dead man's town, the first kicker took us down.
jeg har alle platene av han, og Bruce Springsteen er helt topp, og jeg har og den Born in USA, den er den beste, synes jeg. Sånn rent teknisk så var det skjedd noe på det tidspunktet, og det nemlig var at man kunne begynne å kjøpe digitale klangmaskiner, og det kan du høre på denne her, altså så store skarptrommer som du har på den Born in the USA, har hverken før eller siden, det høres som en atombombe, Born in the USA. Men jeg må jo si at akkurat den låta der var jo et lite spark til amerikansk politikk i Vietnam, som ikke alltid ble forstått. Man trodde kanskje det var en nasjonalsang for USA, men teksten er jo at han fikk en rifle i hånda for å skyte de gule. Veldig godt, altså. Må si det. Det er min stil. Eller har du følelser du som alle andre? Nei, jeg er ikke noe hardhaus. Jeg er temmelig myk, egentlig. Ja. Syns du det er stas å være kåret til Norges mest sexy mann, eller? Ja, jeg ser det. Hvor reagerer du på det? Jeg så på det egentlig som en useriøs avstemmelse. Men det var jo artig. Og så, det store øyeblikket. I Sarajevo så var det sprinten som var min favorittdistanse. Jeg hadde vunnet de to VM to foregående år, så det var liksom der jeg skulle gjøre det. Nå, Eirik, er det jo noe som heter sprint som snart står på programmet. Ja, jeg håper jeg skal klare å skru opp farten et takt til. Altså. Eirik Valmås på vokt. Glitrende løp har du gått, og lar vi så fjellet i Basuse, og der er du inne. Ja, men jeg var sliten, jeg vet. Er det vinnertiden i dag? 30-53, her kommer han, og han er faktisk, jeg tror faktisk han ligger foran Tvalfors på nåværende tidspunkt. Det virker slik. Det går ikke. 10 sekunder, 9 sekunder. 8, han vil ikke greie det, vi kan si det her og nå. Han vil ikke greie å slå Erik Valmås. Inntil sølvplass, Peter Angerer, inne der. Han er verdensmester, Clara. Hei, hei, hei. Han er verdensmester. Det er mulig å mimre tilbake til året 1985, allerede i morgen klokken 20 her hos oss på NRK 2. Straks skal vi møte en lykkelig fangevokter fra det blide Sørlandet, som elsker livet i det fri.